Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og i dag så har jeg en plan with me på den månedlige oversikten for juni. Det settet jeg skal bruke er fra Paper Polar Bears, og ser sånn her ut. Det er så utrolig fint, og så fine farger at jeg bare setter i gang. Jeg bruker de her til å markere når jeg skal jobbe, så det var ikke nok av dem med i settet. Så jeg skal da også bruke noen som jeg har fra Viking Designs i noen av de blå og rosa fargene her, bare for å få nok til å markere når jeg skal jobbe. Første jeg gjør er at jeg setter på de to overskriftene som skal da dekke over det området her oppe. Den største utfordringen er å få det til å sitte rett. Men det får bli så rett som det blir. Altså ikke rett i det hele tatt, men det går. Den gikk bedre. Så skal jeg sette på de bokstavmerkene som skal dekke over fargen her nede. Absolutt ikke vært noe flink til å sette på det klistremerket der rett i det hele tatt. Men kan jo ikke være perfekt hver gang. Det følger også med en tommen som jeg kan sette over merket over sidebaren her. Og da neste jeg gjør det er å sette på det lange klistremerket her, for det skal jo i sidebaren. Og her kommer da utfordring nummer to. Haha! Arket kommer også med to sånne som du kan bruke til å dekke over de dagene som ikke er med i måneden. Det jeg tror jeg kommer til å gjøre annerledes neste måte er at jeg tror jeg kommer til å sette ned den før jeg setter på de bokstavene. Fordi at ikke jeg fikk det der helt rett, så er den litt dekket over, men det er bare bittelitt rann. Så det er ikke noe som egentlig betyr noe, det er bare sånn typisk meg å tenke på det. Så er det tid for å sette ned tallene og dekke over de tallene som er trykt på siden. Der det er gjort, så skal jeg begynne å markere når jeg skal jobbe. Jeg har arbeidslista mi ved siden av her, sånn at jeg kan se hvilke datoer jeg skal jobbe. Og så er det bare da å begynne å sette ned de her og de fargene her. Da setter jeg de helt nederst. Jeg har bittelitt grann mellomrom opp, men så setter jeg de så langt ned i boksen som mulig, uten å sette den helt kant i kant med bånd. Jeg skal bruke noen andre sånne små klistremerker jeg har igjen fra et annet sett fra Paper Polar Bears, til å markere lønningsdagen mine, og da skal jeg kombinere det med de dollarklistremerkene som fulgte med i settet. Så da setter jeg ned en sånn her stripe først. Da blir det først en på den 20. Og da setter jeg en helt kant i kant her nede, og så setter jeg dekket over det tomrommet som blir med det pengeklistermerket. Så følger det med litt sånn dekorative klistermerker som jeg bare setter ned litt sånn rundt omkring for å gjøre det litt finere. Eller jeg vil egentlig si gjøre det enda finere, for at det her er jo så fint i seg selv. Den setter jeg ned her til å skille de to listene her.
Det følger også med en hel del med ikoner, men de har jeg ikke helt funnet ut hva jeg skal bruke til enda. Det kan hende jeg setter dem inn litt sånn rundt omkring, eller så kan det hende jeg ikke bruker dem. Fordi den her månedlige oversikten bruker jeg og Guru til å planlegge YouTube og blogg, så det er det på en måte som skal skrives inn her, er hvilke blogginnlegg som skal ut, og hvilke videoer som skal ut hvilken dag. Så det er ikke så veldig mye planlegging sånn sett, men jeg liker virkelig det å markere jobbedagene mine, for da ser vi det litt bedre på oversikten. Men det her er da sånn som juni måneden kommer til å se ut hos meg. Trykk liker hvis dere likte den videoen her. Abonner for å få med dere flere videoer. Vi legger ut video hver eneste dag. Ikke alt er planner related, men det kommer mye forskjellig. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!